Hei alle sammen, tenkte jeg skulle vise dere rommet mitt. Jeg filmer ikke meg selv akkurat nå, fordi at jeg ser for litt siden søndag, så ja, enjoy. Da begynner jeg på dagen. Det ser sånn ut. Helt vanlig. Og så har jeg sånn der timeplan til hvor tid jeg skal lekser og sånn. Her er noen bilder. Gammelt med Julie, meg i første klasse. Reprise. Så den nydelige plakaten min her. Noen bilder. Home sweet home. Ja, sånn. Speilet mitt. Og noen bilder i storrommet. Nå har vi liksom meg, Sivene, venninne. Knapp. Meg og broren min når vi var små. Nå står det sånn. Så er det liksom. Oi, shit. Sånn den her ser ut. Her som bilder jeg kan ta opp. Kammerseriespiller. Nattbordet mitt. Og bilder av mamma og Therese sånn. Minner. Her sitter bøker. Bøker. Bamse. Bilder. Sånn der. Filmen. Sånn ut. Så har jeg en liten propp oppi her. Litt sånn små ting. Ja. Sånn skapet mitt. Og her modner jeg litt klær i. Ja, det var egentlig det. Så utsikt